Frukt og grønnsaker. Har dere frukt og grønnsaker i Norge? Spør pappa mens Rosa står og lager middag. Ja, vi har det, svarer Rosa og kutter opp en stor tomat. Tomaten i Norge er best om sommeren, for da får vi norske tomater. Nå om vinteren får vi stort sett tomater fra utlandet. Men de er aldri så saftige og smakfulle som de er her. Pappa begynner å skrelle en hvitløk. Hva slags frukt vokser i Norge? Det er andre ting enn her. Her har dere jo druer, granatepler, fiken, sitroner og mye annet. I Norge dyrker de det meste enten i drivhus eller på store jorder, akkurat som her. Og det vokser blant annet epler, pærer, plommer og kirsebær. De er veldig gode, men som regel er de sprøytet med plantevernmidler, og det liker jeg ikke. Selvsagt kan man kjøpe økologisk frukt og grønt, men det er ganske dyrt. Kanskje det er verdt det, sier pappa tankefullt. Det er viktig å ta vare på helsa. Ja, det er det, og vi kjøper økologisk så lenge vi kan få tak i det. Men det er få butikker som har stort utvalg av økologiske varer. Det er synd, sier pappa og finhakker hvitløken. Han blander hvitløken med de oppskårne tomatene og strør på litt salt og heller olivenolje over før han blander igjen. Nordmenn er så kresne. De er livredde for å lukte av hvitløk, sier Rosa og rister på hodet. Hvis alle hadde spist hvitløk, hadde ingen kjent lukta. Og det er jo så sunt. Pappa setter skåla med hvitløk og tomat på bordet. Du vet at i romertiden så spiste soldatene minst tre fedd med hvitløk hver dag, og de var aldri syke. Ja, smiler Rosa. Du har fortalt det før, og du gjør det samme. Det er derfor du aldri er syk.